Og så sminkegrep. Jeg må tolke henne. For han har veldig masse. En jente, er det han, Isabella? Hun. Ja. Det er hun og jente. Han er hun. Men du er han. Helt riktig. Du er han, mamma. Men du er i hvert fall hun som driver med sminke. Få se da, at du tar på sminke. Ta på sminke på dere.